Andre time i praktisk programmering. Vi har alle fått oss litt kaffe, og vi har fått frisk luft i rommet. Og vi skal snakke om organisering av filer. Og det er jo noe som man typisk gjør via operativsystemet sin funksjonalitet. Om man nå sitter i Windows utforsker og drar filene rundt. Om man sitter i PowerShell og lager noen løkker der som lar deg flytte filene, det er jo effektivt. Om du sitter på kommandolinja i Linux eller på Mac'en din og flytter rundt, eller om du bruker, ja, hva det heter, Finder på Mac'en din. Og på Linux-maskinen så er det masse forskjellige verktøy du kan bruke som er grafisk. Men vi skal også gjøre det med Python. Og verktøyet vårt er en modul eller en pakke som heter Shell Utils, som er forkortet med SHUtils. I tillegg så må vi bruke den OS-modulen som er standard. Jeg tror kanskje begge to er standard. Så før vi skriver noe som helst kode, så skal vi se litt hva vi har å ha tilgjengelig. Og før vi gjør det, så må vi jo tenke etter, hva er det vi gjør med filer? Vi har allerede skrevet og lukket filer, eller skrevet og lest filer, så det er en egen ting, det er vi ferdig med. Men vi kan slette dem, vi kan flytte dem, vi kan kopiere dem. Jeg lurer på om å ta det ene vinduet, så ikke vi hører alle bilene som, det bakvinduet kan sikkert stå. Og så er det av og til vi holder på med mapper. Og så flytter vi rundt. Og så oppretter vi en mappe, og så videre. Og så har vi behov for å sjekke om ting finnes. Vi har behov for å sjekke om det er en fil, eller om det er en mappe. For da skal vi gjøre forskjellige ting, kanskje. Og vi holder på. Og det som er poenget er at for å gjøre det her, så trenger du egentlig litt kunnskap om hvordan du gjør det på operativsystemnivå, eller på kommandolinja. Og der er det veldig kjekt hvis man har litt erfaring fra Linux, for da vil man ha en del av tingene på plass. Men jeg begynner med den der OS, operativsystemgreia, så ser vi, er det noe der som gir oss informasjon om det vi er utletter? For eksempel, hvor står jeg hen? Hvilken mappe er jeg i? Jo, nå vet jeg tilfeldigvis, fordi jeg startet Python her opp, så ser jeg det, at jeg står i C, emner IB151. Men kan jeg finne ut det? Selvfølgelig kan jeg finne ut det, men hvordan finner jeg ut det? Da kan dere selvfølgelig begynne å google Python get working directory, som er den vanlige måten å finne på. Men vi skal nå bruke dir. Vi skal, som vanlig, være litt nørdete, samtidig se at det er praktisk. Og så kommer det opp mye. Og så er det å begynne å lete, da. Er det her, er det noe vi kan bruke her, da? Så kalte vi det get working directory, så da må vi se på de som begynner med get, da, kanskje. Og der står det working directory, og C-en står for current. Ok, bra. Litt dumt at jeg er helt nederst. Jeg skal dra den litt opp, hvis jeg får lov. Nei, jeg må sikkert ha endret antall linjer til, hva må vi bli enig om sist? 15 eller noe sånt? Hvis jeg gjør sånn da, der ja. Det var litt lite. Har lov til å dra? Nei. Det er litt kjedelig da. Men vi kan ha det litt sånn. Nei. Jeg vil ha litt, nå ble det 9. Hva med 15 da? Ja, mhm. Da hørte den etter. Faders idioti. OS get current working directory. Yes! Kaching! Da har vi fått ut det. Altså, vi må jo vite hvor vi er. Altså, uten det så er det slitsomt. Nå skal det sies at vi trenger ikke bruke den der. Vi kan bruke punktum. Sånn som dere har lært i serverdriftskurset, at punktum det er den mappa du står i, to punktum tar deg et nivå opp og så videre. Så du hadde ikke trengt den der get current working directory for å jobbe med den mappa du står i, da kunne du ha brukt punktum rett og slett. Men hvis du skal bruke det her til å gjøre noen andre ting, så
hadde det vært veldig praktisk. Ok, og så skal vi ta opp den lista igjen, selv om den var stygg lang, så skal vi nå prøve. Hvis du begynner å se nedover her, så er det en god del ting som er ganske teknisk, som vi ikke skal forholde oss til. Du slipper å tenke på F-synk og F-stat og så videre, men det er to funksjoner som er nyttige her. Lister og walk. De to skal vi bruke mye. Så lister, den lister inneholder i en mappe. Rett og slett, hva er der? Og walk, den går gjennom hele filstrukturen for en mappe. Hva heter den kommandoen på Linux som gjør det samme? Ja, ls, den gjør det samme som lister. Så ok, den er greit. Ls er like lister. Hvilken kommando er det som løper gjennom hele mappestrukturen? Nei, den heter find. Ja. Men den der walk er en genial funksjon, for den gjør det veldig, veldig lett for oss. Så den skal vi se på etterpå. Den funksjonen der er nesten en grunn i seg selv til å bruke Python når man skal operere med filer. Så har vi noe rart som heter unlink. Og så har vi makedir. Noen som kjenner en makedir, altså mkdir fra Linux. Så legg merke til at den Linux-kunnskapen som dere har, den dukker opp når du kommer ned på operativsystemnivå i masse språk. Det som er litt rart er at det mangler en funksjon som heter delete. Den er ikke her. Skal vi se, del, def, nei. Hva med remove da? Skal vi se, rmdir er der, og du har mkdir. Ja, for å fjerne flere. Og så har du en som heter remove, men på kommando i Linux så heter det rm. Og så har du en rar en som heter unlink. Og det er faktisk vanligvis den man bruker for å slette en fil. Og det er fordi at det er det du gjør på operativsystemnivå. Når du sletter en fil, så fjerner du lenkinga til fila, og da vil garbage collectoren, altså han som rydder opp, han vil si at, åh, den fila her, den er ikke i bruk lenger. Det er ingen som peker til den, og så vil forsvinne den. Så det er faktisk unlink dere bruker vanligvis for å slette en fil. Og det er, sånn er det i POP også. Altså det er ikke noen bare Python-spesifikt det her. Mens dere vet på kommandolinja, så skriver dere rm for å slette en fil. Hvis dere slår opp i dokumentasjonen, så vil dere se at det rm-programmet gjør i Linux, det er at det kaller den underliggende unlink-funksjonen i C-biblioteket, og så videre og så videre. Men la oss se på lister. List, altså det var del av OS, som vi nettopp har importert. List, dir. Og det var her at vi kunne bruke punktum, ikke sant? I stedet for å bruke den der get current working directory, så kan vi bruke punktum. Og den lister ut alt det som er i den mappa som vi akkurat nå står i. Og for å verifisere at det er riktig, så kan vi jo stikke innom Windows Utforsker, som jeg selvfølgelig har lukket. Men vi kan jo gjøre det for det. Vi står i emner IB115, og vi ser at jo, det stemmer. Den første som kom opp, det var den der automated boring stuff, class test py, yes, class test py, og så videre. Ja, så den mister innholdet der. Jeg lurer på, hvis vi ikke har noe som helst, at den også gjør det for det, for den mappa du står i. Hvis du skal vise innholdet i en annen mappe, så gir du selvfølgelig bare stien ditt. Så skal vi liste for C Windows. Så må vi passe oss litt da. For nå begynner escaping og sånne ting å skje. Så nå fikk jeg beskjed om at wow, her var det ikke, her slutta det mens jeg drev og skannet en tekststreng. Og det skjedde der. Og så ser du at der var jeg så flink at jeg husket å ha dobbelt. Men her hadde jeg det ikke. Så spørsmålet er om vi, først så skal jeg prøve å putte en rå foran. Og fortsatt så funket det ikke. Så kan jeg jukse og gjøre sånn, kanskje. Og da funket det. Så den doble bak der, den escapa bø. Ja. Den escapa sånn som den fnutten, eller enkle sitattegnet, den fungerte ikke for å avslutte tekststrengen vår. Så dette er i hvert fall innholdet av Windows-mappa. Så lister, den er veldig fin. Den lister ut alt.
Om det er filer eller mapper, det bryr den seg ikke om. Lister bare innholdet, akkurat sånn som LS gjør på Linux. Den her walk da, den går altså gjennom hele filstrukturen vår. Den skal vi se på etterpå, for den er ikke så grei å bruke rett på systemet. Neste vi trenger å vite er om en ting er en fil eller en mappe. Det er nyttig å vite. Hvis det er en mappe, så må du slette den på en måte, ikke sant, med rmdir. Hvis det er en fil, så må du slette på en annen måte med unlink. Og vi har jo nettopp gjort dir os. Og så er spørsmålet, er det noen funksjoner som begynner med is her? Altså alle de her funksjonene som forteller oss om noe er et eller annet, begynner alltid med is. Is dir, is file. Og så har du ikke den som heter isexists, for den heter jo bare exists. Men de mangler her. De er helt borte. Men kluet som dere må kanskje prøve å lære dere, det er at det finnes en underpakke som heter path. Så vi skal gå inn i den og se på den. Så vi skal, nei, vi kan godt gjøre sånn. Det bør vel gå bra. OS path, den inneholder alle de funksjonene som er relevante for en sti. Så der har vi den funksjonen exists, som jeg allerede har brukt i noen overliggende for å sjekke, finnes den fila som vi skal åpne for å lese, for å feilsjekke litt. Og så ser du at den har de som jeg er ute etter akkurat nå. Isdir, altså er det en mappe? Er det en fil? Er det en lenke? Er den montert som et filsystempunkt? Og så videre. Så her er det flere funksjoner, men ja, og så har du basename også, litt kjekt å ha, og dirname. Skal vi prøve de? Og de er forresten akkurat de samme som på Linux. Det er så bra, for da får vi repetert det også. Så hva gjør de her? Jo, de basename og dirname, de henter jo ut mappenavnet og filnavn. Basefilnavnet til den, så vi skal prøve det. Ja. La oss si at det er en fil som heter... Ja, nå er vi på Windows, så vi skal holde oss til det. Windows fil.omtekst, bare for moro skyld. Skal vi se om vi fikk til det, sånn. Dirname, file. Og så hva er filen? Jo, vi har glemt å referere til hvilken modul det skal hentes fra, og da var det ospath. Ok, så den henter ut mappedelen av navnet. Og basename henter ut filnavnet. Altså bare navnet på fila uavhengig av sti. Dette kan være veldig nyttig hvis du skal gi litt sånn output til brukeren om når du får en fil, den ligger i den mappa, den har det filnavnet, og så på en måte kan du jobbe litt enkelt med det. Og så kan vi ospath isdir. Og så for moro skyld så kan vi ta den der mappa der. Sjekker vi om den gjeldende mappa er en mappe. Og det er den selvfølgelig, for den returnerer en mappe. Litt mer interessant er jo da å sjekke om er den en fil. Og det er den ikke. Og grunnen til at vi har begge to er jo fordi at når vi bruker exists, så vil den bare si at ting finnes. Den skiller ikke mellom en fil og en mappe og en lenke og så videre. Greit. Da må vi ha et bruksområde for det her da. Og et typisk ting som vi har lyst til å gjøre, og som Windows er utrolig dårlig på, det er å endre navn på filer. Det er kanskje noe mer vi kan få tak i her forresten. La oss bare se på... dir os path. Se her. Get m time, get a time, og så videre. Det skal vi prøve på. Os path get m time, det står for modified. Og så skal vi ta den fila som vi holdt på med... Hva heter den da? File. Nei, vi kan godt ta future, det som vi lagde for lenge siden.
future p. Og så ser vi at det returneres da i det her flotte Unix timestamp som er antall millisekunder siden 1970. Og så mikro, med mikrosekundpresisjon her nede da. Og det kan vi konvertere til noe nyttig etterpå. Men vi har altså tilgang til alle de tingene vi trenger om en fil. Som gjør at vi kan for eksempel endre navn på alle filene sånn som de har datoen eller årstallet i filnavnet. Noen liker jo å sortere på den måten i stedet for å sortere på andre ting og så videre. Men det jeg tenkte vi skulle gjøre var en enkel rename hvor vi går fra små bokstaver til store bokstaver. Tenkte jeg. Det kan vi nå prøve. Og jeg tenkte vi bare skulle gjøre det på den mappa her. Så nå skal jeg bare sjekke at det er ikke noe gærent her, at her kan jeg ta alt sammen og ta det til, fra små til store bokstaver. Det eneste er at jeg kommer til å gjøre det på det skriptet jeg kjører selv også, så da må jeg kanskje passe på at jeg ikke gjør det. For hvis jeg endrer det mens jeg driver og kjører, så går det bra, men neste gang jeg kjører så heter det noe annet. Da heter det med store bokstaver eller små bokstaver. Da må vi... vi skal bruke den her OS Walk først, og så skal vi gjøre det med, bare med lister etterpå, når vi skal holde på med det. Men vi må se på OS Walk først, for den er så flott og fin. Help. OS Walk. Og der er det mulig at vi må ha sitattegn rundt. Nei, der kom den. Så den går gjennom et directory tre, akkurat sånn som find gjør, men den gjør noe genialt. Og det står her. Den returnerer mappa du er i. For barnemappen, altså mapper i mappa, og filer i mappa. Som gjør at du slipper å tenke. Den gir deg alt sammen med en gang. Og det er helt fantastisk, så vi skal prøve å... Jeg lurer på om vi må ta og skrive det her i... Her borte, så da skal vi ha import OS. For dirs files in OS walk. Og så skal vi starte i emner, er det ikke det? Print dir, og så skal jeg være litt lat, så jeg orker ikke bruke stringformatering nå, contains kolon, print dirs, og files. Dirs er undermapper? Ja, skal vi kalle det subdirs? Veldig lurt å ha gode navn, ikke sant? Så den vil altså starte i mappa emner, og så vil den gå, rett og slett, gjennom alle mappene der, og jobbe seg nedover. Jeg skal ha en sånn her foran nå. Bare for å markere tydelig at vi kommer inn på en ny mappe. La oss prøve å kjøre det her. Greiene. Quit. Sånn. Ja, det er greit det. Python file org py. Og ja, så har vi det git-mappa. Skal vi ta og slette den git-mappa, for det blir så mye støy. Git driver og lager en helt vanvittig filstruktur, og vi har ikke brukt så mye tid på git. Vi har vel kanskje hatt nok å tenke på. Så akkurat nå så gjør jeg sånn. Bye bye git. Skal vi se, vi scroller litt oppover, det er ikke mye. Her begynner vi. Så mappa her oppe, emner, inneholder bare en mappe, ingen filer. Og hvis vi går opp og ser i Windows-utforsker, så ser du at den inneholder bare en mappe, ingen filer. Det neste den gjør er at den går ned i den første undermappen den finner, som altså er IB115. Det gjør vi også.
Den inneholder to mapper. Yes, ATBS og en cache for Python. Og så inneholder den en hel haug med filer. Og så ser du at den går inn i det som den anser som den første mappa, ATBS, og den contains ett kapittel fra læreboka, som er mappa ingen filer. Og så ser dere at den går det som heter depth first. Den går videre nedover og nedover og nedover, før den går opp på toppen igjen. Og det andre heter bredde først. Så går den inn i den kapitlet der, og den inneholder ingen mapper og en hel haug med filer. Og så ser du at den hopper opp igjen til det nivået der, og sjekker da den mappa, og den inneholder ingen mapper og en hel haug med filer. Ferdig. Men den gjør all jobben for oss. Den går igjennom, og hver eneste mappe så returnerer den. Hvor er vi? Hvilke undermapper er det, og hvilke filer? Og veldig, veldig oppe, ofte, så er det vi ønsker, det er å gjøre en operasjon på alle filene i et mappetre. Og denne walk-funksjonen, den gjør alt for oss. Vi bare sklir rett igjennom, og vi kan slette de, rename de, eller hva vi måtte ønske. Men i tilfellet her nå, så skal jeg begrense meg til å bruke lister og jobbe med bare filene våre. Så vi skal hoppe tilbake hit. Men OS Walk, det er veien å gå, holdt jeg på å si. Beklager, ufrivillig spøk. Nå skal vi bruke list dir IBE151. Og den gir oss et item. La oss kalle det bare et item, fordi vi vet ikke om det er en fil eller en mappe. Så vi kunne ha brukt OS Walk her også. Skal vi se, vi skal bare Python help, skal vi se, import OS help OS Walk. Det klarer jeg ikke å skrive, selvfølgelig. Problemet er at du da må avbryte den før den har kommet så langt, for den går gjennom hele strukturen din, og du ser at her så er det, nei, det er ingenting som sier hvor langt den skal gå. Men dere vet jo at dere kan bruke break, så innen den forløka som jeg hadde i stad, hvor vi løpte gjennom hele greia, hvis du avbryter med en gang, så kunne du brukt den OS Walk til å få ut alle filene. Men vi skal bruke lister, for det at jeg har lyst til å bruke også isdir, isfile, for å bare vise at vi klarer det. Så her har vi en haug med items. Så først så bare printer vi det, ikke sant? Ja, enkelt og greit. Gider ikke bra mer. Sånn er det. File.org. Ok, så her har vi alle filene og mappene våre som ligger i IB115. Og nederst så ser du at det ligger en mappe, så den skal vi for eksempel hoppe over. Så akkurat nå så sier vi altså if os path is dir item. For moroskyld, nå så tar vi bare og skriver ut bare det som er mapper. Altså nå gjør vi det som jeg liker å gjøre. Vi gjør små, bittesmå steg hele veien for å komme på veien, komme dit vi ønsker. Ok, så vi har to mapper der. Men det er nettopp de vi har lyst til å hoppe over. Ikke sant? Vi har lyst til å ha de som er filer, for det er de vi skal endre navnene på fra små til store bokstaver. Av en eller annen grunn. Så da kan vi enten si not, ikke sant? Eller så kan vi bytte ut isdir med isfile. Så akkurat nå så sier jeg isfile. Og så kan vi sjekke bare at, ja, det funker. Men jeg tror faktisk jeg gjør sånn, ja. Hvis det er dir, så hopper jeg over og avslutter jeg. Continue. Og så kommer resten av koden, ikke sant? Det der er en relativt vanlig konstruksjon,
at du sjekker, og hvis det er noe du ikke er interessert i, og jeg er ikke interessert i mapper i det tilfellet her, så sier du bare continue, og da hopper den på toppen av forløkka din. Så hver gang jeg kommer til et item som er en mappe, så sier jeg continue og hopper opp dit. Hvis det ikke er en mappe, så fortsetter koden. Fil, kolon, og så item. Bare for at vi er helt enige på at det her funker. Jep, det gjorde veldig, veldig bra. Og så vil jeg hoppe over den fila jeg står i. For du ser at jeg vil ikke endre navn på den fila som inneholder skriptet mitt. For da må jeg jo drive og endre navn når jeg kaller skriptet mitt, og det har jeg ikke noe lyst til. Så blir det samme. Vi kan godt ta en elif. Elif item er lik. Så tar vi også continue. Og da har vi tatt bort de tingene som jeg ikke vil gjøre noe med. Resten vil jeg endre fra små til store bokstaver. Så da blir det new name. Og vi vet at item det er en string. Så den kan vi bruke en upper-funksjon på. Er det noen som husker hva den heter? Ja, det er første bokstaven. Ja. Nei, jeg husker ikke. Da jukser vi igjen. For at når jeg begynner sånn som det er ting som jeg ikke bruker så ofte, så kommer P og P-funksjonen opp i hodet mitt. Og der heter det string upper. Men det heter det helt sikkert ikke på Python. Så da tar vi dir på en eller annen tekststreng. Og så ser vi her at vi har skal vi se, vi hadde den capitalizen som du pratet om. Der har vi den, ja. Lower, og så heter den da sikkert bare upper. Så enkelt. Det kunne vi jo ta sjansen på. Men nå gjorde jeg jo ikke det. Det var ikke så tøff at jeg bare gjetta. Item upper. Så da tenker jeg vi gjør sånn. Print file. Og så nytt navn. New name. Og så må vi ha med den finuten der. Og det her gjør han, denne her læreboka, Automated Boring Stuff, han er akkurat sånn som jeg liker å gjøre. Print ut og se hvordan det funker, og så til slutt så gjør du den operasjonen du er ute etter. Ja. Så dere hva som skjedde? At jeg fikk beskjed om at nytt navn var built-in method upper of string. Fordi at jeg glemte å kalle funksjonen. Jeg bare hadde funksjonsreferansen. Veldig morsomt. Så husk på de parentesene da, når dere faktisk skal bruke funksjonen. Nei, bare spørre, vet du. Det er ikke noe. Yay! Kjempebra! Ctrl-py. Nytt navn, Ctrl-py med store bokstaver. Og det er det vi vil. Og da er det hvordan flytter vi ting. Og da vet dere jo at på Linux så heter det move, og det heter det på Python også. Men vi finner det ikke. Hvis vi tar er det endret i mappen nå? Nei. Du ser at det er litt av poenget med at jeg bruker bare print. Det er for å vise hva som skal skje. Men jeg unngår å gjøre det. Særlig når dere skal slette eller endre navn på ting og tang, så er det lurt å kjøre en sånn tørr dry run først, hvor ingenting skjer, og så gjør dere det ordentlig etterpå. For det er så utrolig mye jobb å rydde opp. Det er det som er så fint med skript. De gjør jo alt superrast og automatisk, men hvis de gjør det feil, så ja, men det er ikke alle ting som er så lett å rette tilbake. For eksempel hvis du plutselig prøver å gi alle filene det samme navnet, så er det veldig, veldig, veldig vanskelig å gå tilbake. Så import uten parenteser, OS, dir, OS. Er det her noe move her? Og vi så jo i sted at det var make dir og remove dir og unlink og remove alt mulig. Men det er ingen move.
Og det er selvfølgelig ingen move på path heller, for det handler om stien. Så her er det bare forskjellige ting som du kan få tak i. Er det forresten en extension her? Get. Dear name, base name. Vi kan se på det etterpå. Split extension, kanskje. Så det er ikke her. Så nå er det vi må ha den her shell util som jeg pratet om helt i begynnelsen. Så import sh utils. Og så prøver vi uten s. Og det var det den het. Shell util. Når vi har den, så kan vi si dir sh util. Og da får du opp copy og move og alt det du ønsker deg. Så her har vi til og med change owner, som dere kjenner, og dere har copy, og vi har move. Og så har vi, hvis du har lyst til å slette et helt tre, så har du remove tree. Det er jo kjempefarlig, så det må vi være forsiktig med. Ja. Alle de tingene som er vant til fra kommandolinja. Så kan vi si help util move. Så får vi bare beskjed om at det er den vanlige source og destination. Altså navnet på den gamle fila og navnet på den nye fila. Og da må vi bare prøve det da. Så her har vi jo nytt navn, og så har vi gammelt navn. Og så må vi importere shell util. Og nå tar vi en liten sjanse, for vi gjør det uten å bry oss om hvilken mappe det står i. Det kan tenkes at vi, det kan tenkes det går bra det her, det kan tenkes at vi får masse feilmeldinger. Men vi prøver. Så vi flytter item til new name. Eller skal vi kalle det new item, for at det skal bli litt mer sånn, sånn at det henger ihop. Siden den andre var item. Sånn, og så skal vi, kan vi sånne skript som det her, så kan vi godt skrive ut underveis moved to. Sånn, og så ser vi hva som skjer. Quit. Sånn, og så kjør. Nå sier han at alle sammen er flyttet, og det krasjer ikke, og så kan vi gå tilbake i utforskeren her og se om den i det hele tatt har fått det med seg. Yes! Ikke at jeg liker store bokstaver, det synes jeg er stygt, så vi må jo endre det her da, tilbake igjen. Det må vi gjøre. Dette er et banalt eksempel, og jeg har ikke tenkt å gjøre mer. Det står flere eksempler i kapittel 9 i den der automated boring stuff. Og så står det også litt om hvordan dere jobber med zip-filer, som er litt interessant da. Så du kan lese innholdet i en zip-fil, du kan lage en zip-fil og så videre. Veldig, veldig lett. Akkurat som du opererer med en vanlig fil. Den forrige år, var det fila vår? Det var fila vår. Det var den vi valgte å ikke hoppe over. Valgte å hoppe over, unnskyld. Og det gjorde vi nettopp fordi at når jeg kjører skriptet mitt her, så ville jeg kunne kjøre det på nytt uten å måtte endre til store bokstaver på kommandolinja. Jeg er lat, så derfor så plasset jeg på hoppoveren. Så nå skal vi endre tilbake igjen. Så da må det bli lower. Og så kjører vi. Ok, og så... Takk og lov. Det gikk bra. Det som man av og til gjør, nå var jeg litt sånn, hva skal vi si, slapp. Så når jeg brukte move, så brukte jeg bare navnet på filene. Jeg brukte ikke fullstendig, eller det som kalles absolutt sti. Jeg antok at jeg sto i riktig mappe. Hvis du hadde stått i feil mappe, så måtte du ha brukt get absolute path, eller noe sånt, for å hente ut den første biten. Men det var liksom ikke poenget. Så hvis dette skal være robust, siden jeg ikke bruker absolutt sti der nede, så bør det egentlig være sånn.
Jeg står i en mappe der oppe, og så flytter jeg filene i forhold til den mappa jeg står i. Hvis jeg oppgir stien der oppe sånn som jeg gjorde, så burde jeg brukt den samme stien her nede. Hvis ikke, så kunne jeg fått artige effekter. Nå funket det helt fint, fordi at jeg faktisk tilfeldigvis sto i den mappa som jeg hadde brukt der oppe på linje 3. Men vær litt obs på sånne ting. At skriptet ditt blir ikke nødvendigvis kjørt der hvor du tror. Så når du kommer ned til Move her, så er det anbefalt å bruke Absolute Path. Bare se i eksempelet i Automated Boring Stuff. Det blir bare rename, på en måte. Ja, og det er det samme. Det har vi diskutert i serverdrift-kurset, at det er akkurat det samme. Og det er helt riktig, den blir ikke flyttet. Så på harddisken din så ligger filen på akkurat samme plass. Og ikke bare det, lenka fra indeksen er den samme. Men i indeksen over filen din så står det at nå filen heter noe annet enn gjorde før. Så det er en minimal operasjon. Og det er klart, det der er jo mye, mye raskere enn å faktisk flytte en fil. For da, det du hadde gjort da, er at du hadde laget en kopi, og når du visste at kopien var trygt kopiert, så ville du slette originalen. Forferdelig tungvint. Så da skal vi lagre den. Og da har ikke jeg tenkt å si noe mer. Men det her er som sagt superrelevant for den siste oppleggen i serverdrift. Så de som tar det, kan gjerne se gjennom hele... Skal vi se? Her nede, kanskje? Kapittel 9. Der står det litt flere eksempler enn det jeg gjorde. Og det er selvfølgelig koblet da til regulære uttrykk også, hvis du skal endre filnavn på en litt mer generisk måte enn det vi gjorde nå. For nå tok vi bare upper og lower, men hvis du har lyst til å gjøre noe kult, så blir det regulære uttrykk med en gang. Den siste biten i det kapitlet her som handler om zip-filer, det er ikke relevant hverken for serverdrift eller for så vidt for eksamen, men det er noe greit å se hvor enkelt det er. Du opererer rett og slett på zip-filer som du gjør med et vanlig, som det var en vanlig fil. Så hvor du på en vanlig fil skriver en tekststreng til filen, så vil du i en zip-fil skrive en fil til zip-filen. Når du åpner en vanlig fil, og så skriver du til den, så er det en tekststreng du skriver inn i filen. Du skriver Hello World inn i filen, så lagres den med at den inneholder Hello World. Når du åpner en zip-fil, så åpner du en zip-fil, og det som ligger inne i en zip-fil, det er ikke tekststrenger, men andre filer. Så det er rett og slett det du gjør. Du legger til en fil, i stedet for å legge til en tekststreng. Så det er helt ekvivalent. Så i stedet for open, så sier du zip-file, zip-file, og så videre. Det går bare blad helt nederst i det her, så ser dere det. Men det som dere må huske, eller må, som er lurt å huske, det er at det er en modul som heter shell-util. Fordi at dere så jo det at denne OS-modulen, den inneholdte ikke alt vi trengte. Så hvis dere skal sitte hjemme en bitte, bitte liten ting, så er det SO-util. Og hvis dere da husker at man kan bruke dir på de her modulnavnene, så vet dere at dere kan få ut alt det dere trenger av. Og så bruker dere help på funksjonsnavnet igjen, så har dere på en måte dokumentert alt uten å kunne noe som helst. Ja, det får holde for i dag. Så ses vi vel nede i labben om ikke så lenge.